Runar jobber ved godsavdelingen på Gardermoen. Hver uke tar de imot tonnevis av pakker med fly fra hele verden. Det en sending fra Nederland som vi har profilert gjennom systemene våre. Den deklarert til å være souvenir, så er det interessant å se hva den egentlig inneholder. Hva dette for noe? Ja, grindere. For å male opp cannabisen eller marihuanaene. Det kommer det forholdsvis mye av, men da kanskje mer enkeltvis og ikke i en sånn forpakning som det her, der det ser ut som det ment for mer videre salg. Det ser ut til å være forskjellige produkter som inneholder cannabis. Nå vil vi se på den andre esken også. Ja. Cannabis-te. Noen cookies her. Mer brownies og kaker. Mer brownies. Muffins er det faktisk. Her er noen gummigodterier. Olje. Jeg vet ikke om du har tenkt å bruke det i matlagingen. Her er det cannabis-iste. Hva er dette for noe? Her er det kjærligheter. Det må jo dreie seg om en 300-400 kjærligheter kanskje her. Her er det bra utvalg. Tydelig at det er noe som de har tenkt til å starte opp litt business på det. Sånn. Vi prøver å begrense utplukka våre, og det gjør vi gjennom å profilere. Det vil si at vi mottar forhåndsinformasjon om forsendelsene. Og det er alt fra nyoppstartet firmaer. Det kan være fiktive adresser. Det kan være folk som er registrert tidligere. Alt går på å finne avvika i varestrømmen. En sending fra en mistenkelig avsender skal sjekkes nøye. Her trenger tollerne bistand fra søkshunden Charlie. Han er på uniform. Klar. Runar, jeg får markering på de her. Jeg tar det og skanner her. Ja. Det er så jævla deilig. Fy faen, det renner inn. Ved gods på Gardermoen har søkshunden Charlie markert på tre kasser. Skal du se bildene, Nina? Utifra skannerbildet ser det ut som det kan være dagens største fangst. Tror du må ta med deg kake? Å, herregud! Så bra! Tror du ikke dette er treffelig? Ja, gull. Tre esker. Hvor mye skal du være med? 4 kilo skal du ha. Det er ikke gøy. Jeg håper ikke at dette er katt. Det er ikke katt. Det er ikke katt. Det er ikke katt. Det er ikke katt. Du kan passe ut overmodig. Nå er jeg litt ivrig. Det er bra. Herlig, Runar. High five. Men nå 3 sendinger? 3 like. Så vi kan jo sjekke. Vi må jo se om de andre er like. Samme. Deilig. Å, det er helt nydelig. Det stod 3,8 på denne her. Ja, 9 kilo netto. Det var gøy. Totalt blir det beslaglagt 9 kilo marihuana til Runars store fornøyelse. Det er helt nydelig. Sikkert samme som når du hopper i strikk, tenker jeg. Det redder hele dagen, hele uka. Når det begynner å bli såpass store kvanta som 9 kilo marihuana, det er klart det er en større organisasjon som står bak. Det er ikke en enkelt person som tar inn dette for å spe på inntekten sin.